Vi vil lage en digital rekonstruksjon av Oslos middelalderby, bygget på ny arkeologisk forskning, og som oppleves på mobil, nettbrett, PC, Mac og i en digital utstilling på Oslo Ladegård. Hvordan var det å gå gjennom Oslos gater i middelalderen? Var det gjørmete? Hvordan bodde folk, både fattig og rik? Og hva kunne du kjøpe på markedet? Med Oslo 1324, Oslos digitale middelalderby, vil vi lage en digital rekonstruksjon av Oslo slik byen trolig kunne oppleves omkring 1324. I 2020 laget vi en smakebit av hvordan det kan gjøres. Nå vil vi gjenskape en større del av byen slik at man faktisk virkelig kan utforske og kanskje til og med gå seg bort.